Øyvind fra Rossignol er hos Foss Sport i dag for å kurse og veilede på årets produkter for vinter. Nå har skiene kommet i butikken, og storselgeren og bestselgeren for Foss og oss er Erskine Ultra. Erskine er familienavnet vårt, og dette er en Marka Tour treningsski. Den har en spiss tupp. Den har en 100% mohair som gir god glid, men samtidig godt feste. Den har en topp racing såle som gir god fart, og har en lett kjerne som heter Honeycomb. Erskine Delta Course er en ski for den aktive skiløper. Vi har en Honeycomb kjerne som går helt ut. Vi har racing såle, vi har 100% mohair. Og her har du en testvinner opp gjennom lang tid, som gir mye ski for trygt feste, god glid, som er god i oppkjørte løyper. Erskine Exium er skien for den aktive skiløperen. Tidligere gått med startnummer, han/henne som tror litt godt om seg selv. Her får du mye ski, felleski, for pengene. Vi har en Nomex kjerne. Ekstremt lett. Vi har en litt racing mohair fell og racing såle. Lett, godt felleski, gir trygt feste for den aktive skiløper og god glid.